President, takk for det. Takk for en god debatt. Jeg skal forsøke å ikke være polemisk og ikke forlenge debatten, men bare understreke to ting. Og det ene når jeg sier at i verste fall så blir en ordning med to opptak mindre fleksibel, så gjelder jo det i de kommunene som i dag har et mer løpende opptak. Og det det ganske mange kommuner som har. Og det klart at de kommuner som har stor fleksibilitet i barnehageopptaket sitt, så vil en ordning med to opptak i verste fall kunne bety mindre fleksibilitet hvis den innføres. Det andre at jeg beskrev simpelthen hva som var historien om beregninger, også under den rødgrønne regjeringen. Hva regjeringen gjør, det kommer man jo tilbake til, til Stortinget med gjennom både revidert budsjett og budsjett. Men historisk, så i hvert fall de siste 8 årene, og sikkert før det også, så det den situasjonen jeg beskrev som har vært tilfellet.